Det skal være to personer savnet til bygg over. Ja, vi skal være med på den årlige testen, fysiske testen for mannskapene i Nordre Follo, eller som alle brannmannskaper har i landet. Det er en test som er Arbeidstilsynet har fastsatt at den skal, for å være en røykdykker, så skal du gjennom den testen der da. Da går Mølle opp til makshelling, 12%. Pulsen er på 123. 6 minutter har du der oppe nå. Det føles bra dette. Det var en ganske tung test, men det har gått greit. Ja, nå skal vi ta og resa ut en tur og se om det er noen folk hjemme. Som vi har varslet i forkant, så har vi da tenkt å utføre noe boligtilsyn i dag. Det innebærer da at vi skal prøve å få kontakt med folk som er hjemme i hjemmene sine, og gå inn og sjekke litt på røykvarsling og litt rømningsveger, etc. Ja, her var jeg da fikk melding om at det hadde vært en pipebrann i går da. Så da skal vi prøve å komme hit og sjekke og se om det har skjedd noe her. Rett og slett se om pipa er hel nok til å fortsette å fyre med. Eller om vi må foreta noe tiltak. Ja, nå er vi på loftet. På disse typene av hus er det ofte en luke på loftet som feieren pleier å bruke til å feie fra, eller så går feien på taket. Men det kan være godt å få sjekke så mye som mulig av skorsten her når det har vært en pipebrann. Jeg tror at det har gått bra med denne skorsten her. Det ser bra ut. Det som kan skje da når ikke brannvesenet kommer på plats fort og får kontroll på denne brannen, og så videre, da øker det risikoen for at det skal kunne skje ting med skorsten. Så de er på plass i god tid, det er en stor fordel for huseierne framfor alt. Så her har noe gått bra, ja. Spennende hvis meldingen går som i den dypeste søvn 2:30 på natta. Er alle showsidene lukka? Enkelte skvetter og kan bli litt sinna, ikke på oss, men sinna automatisk på at du skvetter. Vi har et minutt på oss til å komme ut, så det vil si at fra vi ligger i dyp søvn, kle på oss, ned stanga, ned til bilen, kle på oss, og bilen skal ut porten på under et minutt. Du skal være klar til enda tid. I dag skal vi øve på noe som heter load and go. Det er hvis vi får trafikkulykker, skal vi øve på hurtigfrigjøring, altså på engelsk load and go. Det er en arbeidsmetode for å få pasienter ut av bilen på under 10 minutter. Kanskje 10, 15, 20 år tilbake så brukte de oppimot 20-25 minutter på samme arbeidsmetode hvis folk satt litt fastklemt. Sørge litt for frie luftveier her. Hva gjør vi? Det var hurtigfrigjøring, haster, sitter fast. En person fastklemt, ja. Det er greit. Det er personen, her er vi. Her over, ja. Hallo. Det er brannvesen som har kommet. Vi skal prøve å få deg løs. Ja.
som skjer nå, at vi har kommet fram til skadested. Vi har en person som sitter fastklemt. Vi har hver våre oppgaver som vi har fordelt på veien ut. Og vi legger opp nå til hvordan vi skal gjøre dette. Og så har hver sin mann, hver sin arbeidsoppgave. Hva gjør du nå? Nå må vi ødelegge ruten her, for vi må ha festet mottall for når vi skal trekke bilen. Vi tar kjetting rundt bakken. Nå har jeg funnet at han er bevisstløs, han puster, men jeg får ikke tak i den. Så passer jeg på at han er fri luftveier. Så jeg sjekker han for blødninger, han har ikke noen store blødninger, men han sitter fast der. Da trekker vi til nullpunktet. Det som skjer nå er at vi tar døra. Åpner døra, er det første vi gjør. Så klipper han døra for at den ikke skal være så stiv. Da begynner vi. Allerede nå så har vi god løsning. Vi har fått opp rattet. Og vi har god arbeidsplass for å få ut pasienten. Her på Ski brannstasjon så har vi tre store brannbiler. Nå står vi foran november 1-1, som er mannskapsbilen. Nå skal vi ta en kikk på den. Nå sitter vi bak i mannskapsbilen der røykdykkere sitter. Og de kler på seg utstyret sitt på vei ut. Røykdykkersetta sitter integrert i stolen. Og løsnes med en hendel her sånn. Det er fordelen med å ha det i setet, fordi at de kler på seg på tur ut, tar på seg jakker og henger på seg hjelm, masker og sånn, og så kler de på seg setet, tar på seg sånn, får tredd maska over huet og dytter lungeautomaten i maska, så alt er klart når du kommer ut på skadestedet. I tillegg så henger de på seg, gjerne på seg lommelykter som står klar til bruk her. Nå sitter jeg på plassen til røykdykker 2. Han henger også på seg et varmesøkende kamera som vi har da. Bilen vår er koblet til strøm for å lade alt utstyr vi har på bilen. Vedlikeholdslading på bilen. Og så er det luft for at ikke bremsa skal henge på når vi skal ut av garasjen. Her er plassen til brannmesteren, eller utrykningslederen. Han har også røykdykkerutstyr i stolen sin. Han styrer skadested når vi kommer ut. Tar avgjørelser og forteller oss andre hva vi skal gjøre. Bilen er delt opp i to sider, kan man si. Det er en redningsside og så er det en vannside. Eller en brannside. På denne siden, som er redningssiden, så har vi først og fremst klippeverktøyet vårt. Her ligger en spreder, og så er det en saks. Her, og i dette skapet her, så ligger det litt slanger. Vi har 2,5 tom her, og så har vi 1,5 tom her. De gule her brukes som angrepsslange til røykdykkere inne. Angrepsslangen er den som røykdykkere har med seg inn. Den kaller vi for angrepsslange. Nå skal vi demonstrere hvordan man slokker en brann, først med vann, og så skal vi prøve å slokke med pulver etterpå. Nå brenner det i et vannkar hvor det er rør med propan inni. Så det er en propanbrann. Det som er litt viktig å tenke på når man skal slokke en sånn type brann med vann, det er strålebildet. At man har en spredt stråle, det får en mye bedre slokkeeffekt. Så skal jeg demonstrere.
Nå skal vi demonstrere hva som skjer hvis man får en smult eller en oljebrann inne på kjøkkenet sitt, og man prøver å slukke den med vann. Det som skjer er at når vann går over til damp, og det vil jo skje når det koker, så går det over til damp, og det, da utvider det seg 1700 ganger, så 1 liter med vann, det blir 1700 liter med vanndamp. Så vil også det brennende fettet bli hengende igjen på vanndråpene, som da kaster alt utover. Det der er ikke noe fint å få inn på kjøkkenet sitt. Under denne demonstrasjonen så brukte vi så mye smult, og vi brukte så mye vann. Så det er livsfarlig å prøve å slukke en sånn type brann med vann. Hvis det skulle begynne å brenne, så legg på et lokk. Man har som regel et lokk som passer til. Trekk kjelen bort fra den varme plata og skru av komfyren. Det er måten å slukke en sånn type brann på. Nå skal vi demonstrere hva som skjer med en 108 grams gassboks, som ofte er brukt i primuser og stormkjøkken. Dette er jo noe veldig mange oppbevarer hjemme. Vi får se nå når den får oppvarming hva som skjer. Det er en sånn type boks vi skal demonstrere nå. Vi varmer den opp til noen grader, og så vil man få et lite forvarsel. Da vil den sikkerhetsinnretningen som er på disse boksene, den vil da utløses. Det er en Du har et volum til overs, den burde nå innover, den vil burde utover bånden på gassboksen. Hører man et lite klikk, og da går det bare noen sekunder, så går boksen i lufta. Og der hørte vi klikket der, og da vil det smelle ganske godt, og så får man en ildsøyle.